Da går vi til sak 74-20, Eirik Magnus Mjåseth mot Haugesunds Avis. Ja, skal vi se, skal jeg få opp den? Ser du ikke den? Ser du ikke den? Ja. Ja. Haugesunds Avis publiserte en artikkel om et selskap som var konkurs. Det sto at flere kreditorer følte seg lurt, og at bobestyrer mener selskapet ble systematisk tømt for penger. Selskapets grunnlegger ble navngitt og avbildet. Klager er den omtalte grunnleggeren. Han føler seg hengt ut som en skurk. Ifølge klager har han ikke fått muligheten til å imøtegå sterke påstander i artikkelen. Han mener han aldri ble kontaktet av avisen. Klager mener også at kildegrunnlaget var for dårlig. Avisen burde innhentet flere kilder utover rapporten fra bobestyreren. Avisen burde heller ikke identifisert ham, skriver klager. Haugesunds Avis avviser at god presseskikk er brutt. Avisen mener å ha dekning for det publiserte, og kan ikke se at artikkelen inneholdt påstander som utløste retten til samtidig imøtegåelse. Redaksjonen gjorde likevel flere mislykkede forsøk på å nå klager på telefon. Videre opplyser Haugesunds Avis at klager fikk komme til ordet da han i etterkant av publiseringen henvendte seg til redaksjonen. Avisen mener at omtalen er godt innenfor det en næringslivsleder må akseptere. Pressens faglige utvalg, PFU, mener saken hadde offentlig interesse og at det var relevant å få frem hvem som sto bak selskapet. Som aktiv deltaker og leder i næringslivet mener PFU at klager måtte akseptere å bli navngitt og avbildet i forbindelse med konkursen. PFU kan ikke si at Haugesunds Avis kildebruk er kritikkverdig. PFU mener avisen i dette tilfellet måtte kunne sitere fra bobestyrerens rapport uten å verifisere opplysningene med andre kilder. Det avgjørende er at det kom klart frem at opplysningene var nettopp bobestyrernes vurderinger. PFU har likevel forståelse for at klager reagerer på at han ikke kom til orde i artikkelen. Punkt 414 i Vær varsom-plakaten sier at den som utsettes for sterke beskyldninger av faktisk art, skal få mulighet til å imøtegå beskyldningene. I artikkelen var det anklager om at selskapet ble systematisk tømt før konkursen, og at flere kreditorer mener de ble lurt. Slik utvalget ser det, hadde klager krav på å få svar på disse anklagene, jamfør Vær varsom-plakatens 414. Utvalget merker seg at Haugesunds Avis forsøkte å ringe klager på en rekke ulike telefonnumre. PFU minner om at Vær varsom-plakatens 414 også sier at nyhetsformidling ikke skal hindres ved at parter ikke er villige til å uttale seg. I dette tilfellet mener imidlertid PFU at avisen burde gjort mer for å gi klager muligheten til å forsvare seg. Utvalget kan ikke se at klager ble forelagt de faktiske anklagene, og som PFU har uttalt flere ganger, er det først når den angrepne part vet hva beskyldningene går i, at muligheten til samtidig imøtegåelse blir reell. PFU noterer seg at Haugesunds Avis i mangel av imøtegåelse fra klager siterte fra klagers forklaring overfor bobestyrer, men denne forklaringen svarte ikke direkte på de alvorlige anklagene. PFU merker seg også at klager fikk slippe til med sine kommentarer så snart han tok kontakt med redaksjonen. Etter PFUs syn veier ikke dette fullt opp for det opprinnelige overtrappet. Haugesunds Avis har opptrådt kritikkverdig på punkt 414 i Vær varsom-plakaten. Takk skal du ha, Ingrid. Da åpner vi for diskusjon om denne saken. Nina? Jo, i denne saken så tenker jeg at det er 414 som er kjernen, og at det er særlig to ting de har skrevet, at folk føler seg lurt, og at noen systematisk har tømmet et selskap, som jeg tenker leder hen på et inntrykk at det har skjedd noe klanderverdig, eller kanskje til og med noe kriminelt, og da burde man få lov til å svare ut de forholdene til avisen. Og det er bra at de har sitert fra bobestyrers foreløpige innberetning, men jeg synes ikke det holder. Men at de har brukt bobestyrers beretning og at de har sitert fra det, altså alt ellers tenker jeg er greit og helt adekvat av avisen, men jeg synes de burde bestrebet seg mer på å få klagers versjon. Og så er det jo litt uenighet da, om hvor langt de har strukket seg, så det er liksom vanskelig å ta stilling til. Men jeg synes jo den inntrykket flere føler seg lurt og med hendingen over at det er systematisk tømming, det er ganske alvorlige beskyldninger etter mitt skjønn. Takk. Takk skal du ha. Erik? Ja, jeg er helt enig med Nina, og jeg synes at dette heller mot
brudd og den samme argumentasjonen, og jeg tenker at dette kunne jo disse fint, altså Haugesunds avis, løst ved å sende en sms jeg tar for gitt at det mobiler de har prøvd å ringe. Og dette har jo vært tema mange ganger før også, og en sms I dag hadde I hvert fall gjort det sporbart, om ikke annet, av hvor mye de har bestrebet seg, så jeg synes ikke det har gjort nok, og derfor så heller jeg mot brudd fremfor kritikk. Takk skal du ha. Ingrid? Ja, jeg heller nok mer mot konklusjonen I innstillingen. Jeg tenker at det alvorlige beskyldninger som kommer med, så det burde vært samtidig møtegåelse. Det tenker jeg at de har gjort ved å prøve å ringe mange, det vel også sporbart, tenker jeg. Mange telefonnummer som har vært, tilknyttet klager, og de har jo også snakket med vedkommende på de telefonnumrene etterpå. Så det har antagelig vært et forsøk der. Det sammen med at de da har sitert fra hans forklaring gjør at det heller nok mot kritikk mer enn mot brudd. Takk. Takk skal du ha. Gunnar? Ja, da jeg leste papirene, så var jeg tilbøyelig til å være enig med Erik, for riktig nok en sånn bobestyrerrapport som regel en god og tilstrekkelig kilde, men det klart når man trekker ut det absolutt liksom, tyngste anklagene og ikke har et tilsvar, så ikke det bra. Det alltid vanskelig når vi har saker om hvor det blir påstand mot påstand om hvor mye man har prøvd å kontakte. Jeg ser ingen grunn til å tvile på at Haugesunds avis har ringt alle disse numrene og forsøkt. Og det klart at vi har flere ganger påpekt at det skal ikke være mulig å unngå omtale ved å gjøre seg utilgjengelig. Men det hadde vært veldig bra hvis de hadde kunnet dokumentere at de har sendt sms'er og bedt om kontakt. Så jeg ender opp med at det kritikkverdig og ikke rent brudd. Takk skal du ha. Ylva? Ja, når jeg leste denne saken så tenkte jeg sånn, hvor mye må du prøve for at du skal ha sagt at du har prøvd tilstrekkelig da, sånn, hvor langt strekker det seg? Og så lander jeg allikevel på at jeg enig i sekretariatets forslag her, blant annet fordi at selv om klager har kommet til ordet på ett område, men da med bruk av allerede tilgjengelig informasjon, så kan jeg ikke se at klager har da fått respondere på de tyngste anklagene, som da det vanskelige her. Og så tenker jeg, hvor langt strekker dette seg? Hvor langt må man prøve før du kan si at du har prøvd nok? Og da jeg enig med det som dere sier, at her det kanskje ikke godt nok dokumentert hvor mye man har prøvd. Og så satt jeg og tenkte på, men hva ville vært nok da? Ville det vært nok med noen sms'er som sa hva saken gjelder, eller liksom, nå ikke det gjort, men det kunne vært litt interessant å høre fra dere som sitter med disse sakene til daglig, sant? Hvor langt langt nok? Takk. Ja, vil du ta en saksopplysning på det, Ingrid? Ja, det ligger I den nest siste avsnittet I de to siste setningene, at utvalget kan ikke si at klager ble forelagt de faktiske anklagene, at på en måte hadde man hatt det skriftlig at man faktisk skjønner de sterke beskyldningene da, som uansett skal publiseres, så kanskje man kunne fått en imøtegåelse, for da skjønner man at, oi, nå må jeg reagere, på en måte. Så det det å bli forelagt det konkrete innholdet I beskyldningen. Da. Ikke bare anrop liksom, på en telefon. Frode? Ja, nei, det jo nettopp det. Altså, de skal jo være forelagt helt de konkrete beskyldningene. Altså, hvis de hadde sendt en sms hvor de spør helt konkret om de enkelte påstandene I saken, det jo egentlig det vi snakker om,
Så igjen är det lite samma reflektioner som Gunnar hade när nästa sakspapirerna. Det är särskilt två påståenden av starka påståenden av faktisk art i artikeln. Och så är det igen väldigt vanskligt dessa sakerna, hvor det är ord mot ord, hur mycket och hvordan redaktionen har försökt att komma i kontakt med klager. Så jag tänker ju att uansett så är det viktigaste är på att redaktionen dokumenterar försöken sina. Att på något sätt bevisbyrden, hvis vi ska säga det sån, ligger hos redaktionen här då. På många måter. Och i det tillfället här så menar jag också att Haugesunds avis skulle gjort mer för att få klager i tale och de borde dokumenterat sina försök gärna i skriftlig form om det är SMS eller mail eller vad mot vara, hvor de da skriver helt konkreta spørsmål på de faktiska påståenden som kommer fram. Det vi lurer på. Så vad egentligen på brudd jag har också när jag läste saksdokumenten, men jag tänker att kritik också kan vara innanför här i och med att det är ganska mycket ord mot ord på hur mycket man har försökt här då. Ja. Tack. Nina. Da jeg leste sakspapirene, så mente jeg at uttalelsen var, at det var korrekt å gå for kritikk, da, fordi det er gjort forsøk, og det er ord mot ord. Jeg helt enig at det alltid vanskelig. Men så blir jeg litt i tvil når jeg tenker på det med at det forelagt, og at jeg synes det et problem at ikke, det at ikke vi vet at for eksempel det sendt en Facebook-melding eller en SMS med at påstander om at folk føler seg lurt og systematisk tømming, vil du kommentere det? Da hadde det på en måte vært helt... Klart då. Så jag är lite i tvivel framdeles. Det är intressant att höra flera synspunkter. Ja, nu har ju hela utvalget sagt sin mening och jag uppfattar väl att Erik och möjligens Ingrid är lite inne på att det kunde gått mot brudd. Men att nej, inte Ingrid. Okej, Erik är på möjlig brudd. Og at Frode egentlig har drøftet det, men at det lander på kritikk. Men at det blir en fellelse er jo veldig klart. Jeg er også enig i, eller synes det er en god uttalelse, som får fram det som er vesentlig her. Og tidligere også så har PFU sagt at når man siterer fra en sånn bobestyrers rapport, så er det ikke like strenge krav til kontradiksjon i utarbeidelsen av den rapporten, som det for eksempel vil være hvis man siterer i retten. Så derfor så påligger det mediene å innhente samtidig møtegåelse. Og det er veldig klart at det er avisens, eller av mediet selv sitt ansvar. Og så er jeg enig i de som mener her at tvilen likevel må delvis komme tiltalte til gode, fordi at det er ikke helt klart hva som har blitt gjort, da, og det er litt påstand mot påstand, men det er uansett mediets ansvar, og dermed så tenker jeg også at kritikk er riktig å legge seg på i denne saken, da, gitt alt det vi har og ikke har av informasjon. Så er det gode tips til redaksjonene som har kommet fram om at det er alltid lurt å gjøre noe som lar seg dokumentere i ettertid. Det er alltid bedre å skrive en melding eller en mail for mye med informasjonen man akter å gå ut med enn en for lite. Det eneste som jeg har som en innvending, Ingrid, det er det første avsnittet i der hvor det kommer til hva pressens faglige utvalg mener. Så skriver vi at saken hadde offentlig interesse, og at det var relevant å få frem hvem som stod bak selskapet. Og så står det som aktiv deltaker og leder i næringslivet, mener PFU at klagen måtte akseptere å bli navngitt, og så videre. Altså det er en 25 år gammel gründer. Jeg lurer på, og det er ikke noen tvil om at vedkommende har roller i næringslivet, men jeg lurer på om jeg kanskje kunne skrevet som aktiv aktør da, i næringslivet. Sånn at det ikke det er noe med liksom maktforhold og styrkeforhold her. Det er ikke Statoil-lederen, eller Equinor, vi snakker om her altså. Og jeg forstår også at klager synes at det er belastende å bli identifisert og på en måte hengt ut på den måten, men jeg støtter sektoratets innstilling på at det er av offentlig interesse å få fram også hvem dette er. Da. Og det er jo også en
Det ikke den mest voldsomme identifiseringen heller, selv om det brukt et bilde, så det ganske lite. Og det jo ikke, det ikke brukt og slått opp hans navn og bilder svært i oppslaget. Men det noen som har behov for å ta mer til ordet for at dette skulle være et rent brudd, eller kan vi lande på kritikk? Ja, kritikk greit for meg. Jeg hører gode argumenter og tar ikke noe dissens på dette, nei. Fint. Da var det ingen andre heller. Da konkluderer PFU med at Haugesunds avis har opptatt kritikkverdig på punkt 4.14 i hver varsomplakaten i denne saken.